tenkte, hvor er jeg? Kommer jeg ikke snart? Hvor mange ganger skal vi avslutte? Ah. Takk, Jesus. Siste møte. Igjen. Jesus har øst utover oss denne helgen som helt enormt. Og jeg tenker liksom, hva kan man på en måte si etterpå? Altså, hva mer er det å si? Vi hadde vitnemøte før i dag, og det å sitte og høre hva... Ja, altså, ikke noe selvskritt, det er kun ære til Jesus hele veien. Det er bare hva Gud har gjort, hva han gjør, og den forventningen til hva som faktisk skal skje videre. Og det her med å bare å sitte og kjenne på den her, hvordan Gud bare smiler. Og hvordan han fryder seg over at... han har fått lov til å røre ved oss igjen. Og det er noe med... Jeg tenker, kjære Jesus, hva skal man da si? Annet enn takk. Det er liksom ikke noe mer å si enn takk. Men det er jo noe med det at det er jo ikke noe det slutter, det er noe det begynner. Fordi at altså, Gud har talt inn i menneskeliv denne helgen så enormt. Og Gud taler hele tiden. Men det er ikke sånn at det skjer det automatisk. Det har noe med at du er nødt til å trå ut på det ordet han har gitt deg. Det er noe med det at uansett når du har møtt Gud, så er det noe med det at det, han møter deg så kraftig, men du må ta det videre ut i handling. For ellers så blir det bare ord. Det blir som i Jakobs brev, han som så seg i speilen. Og så han sikkert godt etter, men så snudde han seg, så glemte han hva han hadde sett. Og det er noe i den her med at det, som har blitt snakket om her, at vi glemmer så fort. Vi glemmer så fort. Og det her noe med dette her med at hvis vi gjør ting igjen og igjen og igjen og igjen, så sitter det. Det er noe med det at vi må gjenta igjen og igjen. Hva var det Gud sa? Hvordan var det her nå igjen? Hva var det han har gjort for oss? Hva var det? Hvordan var det her igjen? Ja, men jeg vet jo alle disse tingene, Solfrid. Ja, men jeg må minne meg på selv. Jeg kjente det når jeg satt der sånn, så kjente jeg liksom på, jeg kjente hodet gikk alle veier liksom, og tenkte, ja, men Jesus, jeg har lyst til å snakke om det, og jeg har lyst til å snakke om det, og jeg har lyst til å snakke om det, og jeg har lyst til å snakke om det, for at det er et ut av skriften er det en sånn vel av så mye, som du bare kan øse og øse og øse ut av. Og så kjente jeg liksom hodet mitt var der, og det var der, og det var der, og så var det, ja, hvor står det hen, og så hvordan var det med det? Og så plutselig så var hodet mitt alle, og så hører jeg på en måte denne stemmen, se på meg. Ja. Og jeg bare, ja, ikke sant? Og så, se på meg. Og så måtte jeg ta til fange alle disse her tankene om på en måte alt mulig rart, fordi vi ønsker så inderlig å gjøre det han ber oss om. Vi ønsker så inderlig å gjøre det som er rett, og vi ønsker noen ganger å stole på det vi kan, det vi har gjort, det vi har lest, det vi har sett. Men Jesus, han bare tar liksom akkurat, man bare tar tak i ansiktet ditt, og så holder han fast, ikke sant, og sier, se på meg, se på meg. Fest
blikket der, ansikt til ansikt med Jesus. Det ikke noe annet sted. Altså, hva som uansett hva som skjer, det samme hva du sier, Solfrid. Hvis ikke du har ansiktet ditt rettet imot mitt ansikt og ser inn I øya mine. Og det jo ikke jeg skal se på dere samtidig, men det... Men det gjelder jo dere like mye som det gjør med meg. Hvis du mister blikket, altså hvis du mister fokusen på Jesus, så går du der bort. Totalt. Og du tenker, ja, vet du, jeg har jo almanakken, jeg må gjøre det, og jeg må gjøre det, og jeg må gjøre det. Når jeg kommer nå på mandag, så skal jeg det, og skal jeg det, og på tirsdag har jeg den avtalen, og på onsdag så har vi det, og så på torsdag så det, og så man der, og så man sånn, ja, Jesus, og så det sånn, hodet alle veier. Altså, det kan, jeg I hvert fall sånn. Det sånn der mest frustrerende jeg vet om når jeg midt inne I en sånn helg, eller akkurat I startgruppa på en sånn helg, det kanskje torsdag, det fredag, og så det noen som driver og snakker om hva vi skal gjøre neste uke, og jeg bare, nei! Ikke snakk om neste uke, snakk om nå! Her, nå, nå vi her. Vi kan ikke leve I alt som kommer senere, men vi må forberede oss på det som kommer. Vi må være forberedt på mandag, og tirsdag, og onsdag og torsdag. Men når han her og sier, se på meg. Jeg har, I familien min så har vi mye artige mennesker. Det I alle familier. Du har dem, du også, sant? Ja. Og hadde, han jo reist hjem til Jesus nå, da, men jeg så bestefaren min, så faren til mora mi. Han var sånn, han hadde da, han hadde et blikk. Og han lærte jo mora mi opp da, I dette her med at når mamma var en ramp. Altså mamma var en ramp. Altså hun var en jente Emil. Altså fullstendig. Litt av kruttønne. Altså mora hennes, hun banta jo fast da. Altså for det jo ikke pent, det jo tydeligvis ikke lov det I dag da, men det var jammen ikke enkelt den tid, jeg skal bare si det. Mamma stakk jo alltid av, så hun ble jo binde I, og mamma, hun satt, vet du, liksom, hun satt så langt til det tok knute for knute. Og så stakk hun. Ikke sant? Og mamma var høyt og lavt. Kom hjem røykforgifta for hun skulle leke indianer, ikke sant? Og hadde jo fått, skulle ha bål og ugugg og alt mulig rart. Og, altså, hun var helt vild, og det var sånn der, og konstant full fart, det var som fortelles, altså forteller om da hun var lite. Og så var det det, så gjorde hun litt rampestreker da. Og så kommer hun igjen da. Til sin frelste pappa. Altså, Synnøve, hva har du holdt på med nå? Nei, ja. Ingenting. Se på meg. Nei, ingenting. Nei, ok. Se på meg. Og du vet at når du så han I øya, så måtte jo alt fram. Måtte det, vet du. Hadde ikke gjort så mye gærlig, da. Men allikevel så var det noe med dette her med at det, Synnøve, se på meg. Og mamma tok jo med dette her videre inn I sin egen oppdragelse av sine egne barn. Og for deg som har møtt mora mi, ja... Og det var jo stadig det, vet du, når vi vokste opp, og det jeg og broren min, og var det broren min som var den verste Emilen, altså de alle da, han, det, vi skal ikke gå inn på det I det hele tatt. Men det vet du, mamma, hun hadde tatt med seg dette her, ikke sant? Så hver eneste gang det var et eller annet, jeg prøvde jo å være snill jente, men det var ikke så enkelt. Det var ikke så enkelt. Og noen ganger så var det bare litt nødvendig å ta I. Det var jo det. Og så kommer det, vet du, da var det mamma der igjen, ikke sant? Og så Solfrid, se på meg. Og det å se mamma I øya, når jeg visste at jeg ikke hadde noe lyst til å fortelle sannheten, og ikke hadde noe lyst til å bli konfrontert med mine valg. Det var ikke så lett det. Det var ikke så lett. Men vet du, mamma ga seg ikke, og mamma sta. Om jeg sta, så mora mi der. Og vet du, jeg vokste jo opp, og jeg ble jo høyere enn mora mi, var jo en liten terte. Og selv om jeg var aldri så stor, og selv om jeg var aldri så sterk,
Så var det igjen, vet du. Solfrid. Du måtte jo se opp på meg. Se på meg. Og det var alltid svaret dette her med at liksom jeg slapp ikke unna. Det her blikket, det var ikke negativt. Det var ikke et blikk av straff. Men du ville vite. For øya er sjelens speil, ikke sant? Det har noe med det her med å kunne se mennesker i øya. Å kunne se dem rett inn i øya. Å kunne snakke med dem. Så de ser hva du egentlig mener. Så de kan se. Og så når jeg så inn i øya til mora mi, det var ikke noe straff der. Det var ikke sinte øyer. Hun prøvde bare kanskje å prøvde besinne seg litt, for hun holdt på å lese hjernen noen ganger, for hun skulle prøve å være alvorlig, vet du. Se på meg. Ja. Men allikevel så var det noe med det her. Og når Jesus kommer der og sier til oss, ikke sant? Det er jo den veien jeg vil, du skjønner jo det, jeg trenger jo ikke å si det engang. Så. Det her, når Jesus da sier til meg, når jeg ligger der, Solfrid, se på meg. Da skjønner jeg at nå det alvor. Nå det alvor. Hallo, du kan ikke bare ligge her og tenke på alt mulig. Se på meg. Men det en invitasjon også. Det en invitasjon til å se hjertet hans. Se hvor mye han elsker å se på oss. Hvor mye hans blikk hviler på oss. Og hvor viktige vi til at han faktisk ønsker denne oppmerksomheten. Han ønsker ikke at du skal se på alt annet. Han vil bare at du skal blikket festet på ham. Og det ikke noe annet. Og han vårt fokus hele veien. Sant? Og du tenker, nei, jeg vil ha den nådegaven der. Jeg vil ha min helbredelse, jeg vil ha alt det. Det kun ett sted du får det. Det å se Jesus rett i øyet. Det kun ved møte med den levende Gud. Det ikke noe annet. Det i hans nærvær, i hans kraft, i alt det han har. Det det eneste sted du kan få det du ber om. Det ikke noe menneske som kan gi deg det. Finns ikke. Eneste et menneske kan gjøre å føre deg ansikt til ansikt med Jesus. Hvis du lar deg føre, da. Jeg har en rotete bibel. Jeg putter alt mulig rart inn i her. Jeg putter bønner. Jeg putter alt jeg finner inn i her sånn, og det er ganske utrolig. Det her alt fra hårstrikker til... Ja. Takk, Jesus. Jeg trenger en hårstrikke innimellom, så det kjekt å ha. Alt jeg trenger har jeg i bibelen. Jeg tenkte i dag, hva skal jeg dele? Og jeg har så lyst til å dele en ting, og så tenker jeg, skal jeg dele noe? Altså, og så det sånn her, Jesus, hjelp, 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 hjelp. Men jeg tror at jeg skal dele, og for deg som var på Ibestad på onsdag, så tenker du, det her har jeg hørt før. Men det kommer aldri ut på samme måten. Så vi får bare starte der hvor jeg holdt jeg på å si. Vi skal Vi skal til Lukas evangelium. Takk, Jesus. Og hvorfor startet jeg med det her med å feste blikket? Jo, Jesus ordet. Jesus det talte ord. Bibelen ikke bare en bok. Det det levende ord, og vi har Faderen, og vi har Sønnen, og vi har den Hellige Ånd, og de taler inn i livet vårt. Og som jeg sa i begynnelsen, dere har fått hilsener fra Gud denne helgen. Og med disse hilsener fra Gud, så ikke det at du skal bare da, hva så herlig møte. Det meningen at du faktisk skal bruke det i den tiden som ligger foran. Så i Lukas kapittel 8. Så skal vi lese fra vers 22. Det skjedde en av dagene at han gikk ut i en båt, og disiplene hans var med ham. Og han sa til dem, «La oss sette over til den andre siden av sjøen.»
Utropstegn. De la da ut fra land. Mens de seilte, sovnet han. Da slo en kastevind ned på sjøen. Båten holdt på å fylles, og de var i fare. De gikk da bort til og vekket han og sa, «Mester, mester, vi går under!» Men han sto opp og truet vinden og bølgene, og de la seg, og det ble blikk stille. Han sa til dem, «Hvor deres tro?» Men de var slått av frykt og undret seg og sa til hverandre, «Hvem denne som endog befaler over vindene og vannene, og de adlyder ham?» Og så seilte de inn til Geraneselandet, som ligger rett overfor Galilea, og så videre, og så videre, og så videre. Det her en historie du sikkert har hørt mange, mange ganger. Mange ganger. Og det som her, det stod det at de hadde da vært, de hadde vært på prekentur, de hadde vært på forkynnertur, de hadde vært på møte etter møte etter møte etter møte. De var sånn, ok, de var tjenere, de gikk med Jesus, det var klart det, og det hadde skjedd masse forskjellig, han hadde undervist dem, og mye hadde skjedd før det, vi kommer til det her punktet. Mye. Disiplene var vant til dette her med at, ok, ja, oh, ja, nå skal vi det, ja, ja, oh, nei, jo, nå der, ja, jaha, nå det sånn, ikke sant? Og så var det, ja. Han sier at, ok, la oss sette over til den andre siden, og de med en gang, ok, greit, da får vi en båt, og så ordner vi, og så fikser vi, og så, for det at Jesus har sagt, og da går vi, og da vi liksom, og de var klare. Og så tenker jeg liksom noe med dette her med at de var jo kjappe til å handle på hva Gud sa. De var veldig raske, altså Jesus da, hvis du vil ha det sånn. De var jo så raske til å handle på Jesus, han sa, det at de skulle da, at det står, ikke sant? La oss sette over til den andre siden av sjøen, og så de la da ut ifra land. Ja, de var lydige. Kjempefort, kjempelydige, ja. Og de kommer da, og mens de da seilte, jeg vet ikke om du noensinne har vært på denne her, dette vannet, men det jo god, det god plass der. Det et stykke vei. Men, altså, å være på Galilea, det ganske koselig når det stille, men det ikke fullt så koselig når det blåser. Men disse menneskene her, dette her var jo forskjellige folk, deriblandt, altså, du hadde jo Peter som var fisker, det var erfarne mennesker som var vant til å være på vannet. Og så de gjorde jo kanskje ting av rutine. Altså, de var vant til det, ok, her liksom båt, ror, seil, yes, dette her kjent, dette har vi gjort før, vi har vært ute på båttur med Jesus før, så dette her jo greit, grei skuring. Og så og Jesus han går og legger seg, han pleide kanskje å gjøre det, hvis han var sliten, så er det godt mulig han pleide å gjøre det. Altså, alt en normal prosedyre. Yes, greit. Og så kommer stormen. Stormen kommer, bølgene så høye, og det står egentlig i en oversettelse, står når det gjelder denne vinden da. Det står det kastevind som kommer ned på sjøen, og i noen oversettelser så står det, det var som om å være i en vindtunnel. Og det kraftig, altså i en vindtunnel, du klarer ikke å stå oppreist der. Det pisker godt. Så de blir jo da selvfølgelig ganske hektiske, det vil jeg tro. Når det stormer så mye, og det står at de blir jo da redde. Og når du blir redd, da mister du hjernen. Da glemmer du alt du kan, alt du trodde du kunne, alt som rutine, alt mulig rart. Det de gjør, det at de da med en gang glemmer at dette kan vi. De glemmer alt av det de står i. Og så kommer de og så rister de Jesus, ikke sant? Jesus! Ah! Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har ristet Jesus når jeg har stormet. Jesus! Ah! Du må ikke sove nå, du ser jeg her i trøbbel. Nå må du liksom reise deg på sånn forskjellig. Men det som saken at de hadde jo glemt hva han hadde sagt. Hva var det han sa før de la ut? Hva var det han sa før de la ut på oppdraget? Han sa, la oss sette over til den andre siden. Og de ramlet i denne fella, vet du. Har Gud virkelig sagt? Jeg tror de var så opptatt med å tjene Jesus at de glemte hva han egentlig sa.
liksom spol tilbake nå. Hva var det han sa? Og når Jesus har sagt det, da blir det sånn, sant? Det noe med dette her med å ha blikket festet på hva var det han har sagt til deg. Hva har han sagt inn i livet ditt? Og da snakker ikke jeg bare med å sitere skriftsteder, altså. Da snakker jeg om, hva har han talt inn i ditt liv? Hva har han sagt over livet ditt? Jeg regner med de fleste her har fått en type hilsen, en type profeti, en type noe som helst, som har vært så, liksom, åh, det var sterkt. La oss bare hive oss ut i kallet, og i tjenesten, og bare gjøre alt sammen. Og så tenker jeg, hva var han egentlig sa? Nå vi altså midt ute i båten, og da liksom, jeg jo i tjeneste, jeg ikke det da? Jeg lyder jo Jesus, gjør jeg ikke det? Men det stormer jo. Jeg jo sikker på dette Jesus da. Og så glemmer de egentlig hvem de og hvem de tror på, og hva han har sagt. Og det noe med dette her med at når du går i livet ditt, hva har han sagt til deg? Hva har han sagt egentlig? De holder fast i det. Og det som at disse erfarne båtfolkene, som skulle kunne dette her så godt, de burde jo vite hvordan de skal håndtere en storm. I hvert fall Peter og ko. De har vært ute i stormer før. De har vokst opp i, liksom, i familieselskap, altså bedriften. Familiebedriften er full av båtfolk. De er sønner av båtfolk. De har vært i all slags type vær. Men det liksom akkurat som de bare, nei, vet du hva? At vi går og spør tømmermannens sønn, vi. Han har sikkert greie på båter. Tømmermannens sønn, liksom. Snekkeren, håndverkeren, alt ettersom. Vi går og spør en som ikke har greie på båter og sånn. Ja. For de skjønte jo tydeligvis ikke hvem han var, for de ble jo helt forskrekket over hva han gjorde for noe. De hadde ikke peiling på hvem de hadde med å gjøre. Det tror jeg ikke det helt tatt. Det eneste de tenker er bare det at, vet du hva? At dette her, altså de glemmer alt av den kunnskapen de har, alt mulig, og de henter da, altså, Jesus. Som ikke er fisker, som ikke er båtmann, som ikke er egentlig, men det er han de har valgt å følge. Men det er noe med det at i hvert fall, de har i hvert fall vett på det da. Og vekka han. Men du vet at det, når det er så, kan du si, når, hvis du skal ligne på Jesus, så er det, finnes det et sted i livet ditt, hvor du faktisk kan sove gjennom hver eneste stund. Hvis du husker hva han har sagt. Hvis du husker hva han har sagt. Han sa de skulle over til den andre siden. De var ikke på den andre siden enda. Men du kan ha fred, og du kan sove sammen med Jesus i båten og dele pute med han om du vil. Kan du ha. Hvis du husker hva var det han sa. Exakt. Du skal ikke legge noe til, du skal ikke trekke noe fra, men hva sa han? Han sa at de skulle over. Han sa at de skulle over på den andre siden. Og når Jesus sier det, så blir det sånn. Det blir sånn. Og det noe med dette her med at det står, ikke sant, om å høre. Å høre hva ånden sier. Å høre. Og der igjen så kan man da, sant, så kan man da gå litt ram tilbake til vers 17. Er det ikke det det er da? Skal vi se. Nei, 18. Se derfor til hvordan dere hører. Altså vi hører, og vi hører, og vi hører, men hvordan hører vi? Hører vi egentlig hva han sier? Se derfor til hvordan dere hører. For den som har, han skal, til han skal det bli gitt, men den som ikke har, skal bli fratatt selv det han synes å ha. Disiplene hørte Jesus.
Men de hørte ikke etter. De hørte jo ikke etter hva han sa. Gi akt på hvordan du hører. Ha et disippeløre som hører hva han sier, og hold fast på det ordet, selv når det stormer. Selv når alt går, ser ut som det går under. Selv når det kaos. Selv når til og med ikke engang det du kan og trodde du visste, alt det her ikke holder mål i det hele tatt. Også da. Hvordan hørte du etter den dagen han snakket til deg? Og det er jo det. Ikke sant? Den som ikke har skal bli fratatt selv det han synes å ha. Det ser ut at mange har mye. Å, jeg har hørt det fra Herren. Og Herren sa. Og Herren sa ditt, og han sa datt. Og han har sagt så mye, og jeg tenker, kjære Gud. Og han har sagt til meg at du skal, og jeg har ikke hørt et pip. Og Herren sånn, og Herren vekte meg, og alt, ja, ikke sant? Og det er jo nydelig det, man hører så fælt fra Herren, at det er jo helt fantastisk. Men hvordan hører de? Jeg får folk som kommer til meg, så sier de at, vet du hva? Ja, Gud talte til meg for 20 år siden, at jeg skulle ut og forkynne evangeliet. Jeg skulle stå på gater og streder. Ja, ja. Det er jo nydelig. Hvor lenge var det siden, sa du? Ja, 20 år siden, ja. Ok, ja, har du begynt å gå enda? Nei, men det har jeg ikke. Nei. Men han sa det. Ja, ja, men kan du si, ja, men det er jo flott, men det er kanskje på tide du kommer ut i kaller ditt og sånn. Ja, nei, jeg har ikke tid til det, nå er du gæren, jeg kan ikke det. Jeg har jo familie og alt, jeg har ikke, bare sånt har jeg ikke tid til. Ja, men Gud har kalt meg. Åh, han talte inn i livet mitt, og han sa at jeg skulle gå ut, og sånn og sånn og sånn og sånn. Ja, og jeg må jo tro det. Jeg tror ikke at folk står og ljuger meg opp i ansiktet. Men det hjelper ikke hva han har sagt, hvis ikke du hører etter og går på det. Du må bevege deg i det. Det er jo din del, sant? Du er nødt til å handle på det han har sagt. Vis meg din tro uten gjerninger. Ups. Ja, men du skjønner ikke, Solfrid, det har vært så mye som har skjedd. Ja, men hva var det Jesus sa? Gå tilbake til utgangspunktet. Hva var det han sa? Ja, men det har vært i så mange stormer, og det har vært så krise. Ja, da, de disiplene var en tur i storm, de også. De var det. Ja, men du skjønner ingenting. Du kan, det er ikke så lett, Solfrid. Nei, han har ikke sagt det skal være lett heller. Han har ikke lovet oss det, han. Han har ikke det. Jeg vet ikke hvor vi tar det fra. Jeg tenker igjen. De tingene som han har sagt til deg nå denne helgen. Skriv det på hjertet. Hold det. Løft det opp for øya dine. Jeg ser det ikke nå, men han sa... Jeg vet han sa det. Og den når stormen kommer, så gå og løft opp det han har sagt. Hva har han sagt til deg? Hva sa han til deg den gangen for mange år siden? Hva sa han til deg for 2 måneder siden? Hva sa han til deg denne helgen her? Hva har Gud sagt? Ikke la tyven komme og stjæle ordet fra deg og si, har Gud virkelig sagt? Selv om vi ikke forstår det, selv om vi ikke ser det, selv om bølgene er høye, selv om vinden er så du nesten ikke får puste, du har ingen anelse, det er et kaos rundt deg. Vi er så opptatt av at vi skal liksom, jeg vet det er jo folk ikke sant, som er, ja, og han sa at jeg skulle ut på gater og streder, og jeg har kastet meg ut med overalt, og jeg går hit, og jeg går dit, og så, ja, men jeg er så sliten, ja, ja, men vet du det, ja, sier jeg, ja, men kanskje du egentlig liksom på en måte burde gå litt i takt med Jesus. Nei, ikke kom her altså, må ikke komme og blande deg inn i hvordan Gud har kalt meg altså. Og så prøver jeg kanskje å si at, ja, men hva var det han egentlig sa? Altså, jo, altså han sa jo det at han liksom skulle forberede meg og litt sånn da.
och sånt, men jag tänkte jag kan ju bara gå ut i det med en gång. Ja. Men Jesus han säger följ mig så vill jag göra dere till människofiskare. Inte löp föran och be Jesus om att komma efter. Följ mig. Följ mig. Hvis du läser evangelien och ser hur Jesus bevegade sig. Han gick, stoppa upp. Gick lite till, stoppa upp. Så var han och prekte utifrån en båt. Så var han uppe i en fjällside. Så var han plötsligt i ett hus. Så var han lite här och så var han lite där. Han var i bevegelse. Han var det. Men vad var det han gjorde? Följ mig. Vad var det Jesus gjorde? Helbreda syke. Kasta ut demoner. Reist upp de döda. Det är uppdraget där. Skjønner du? Jag beklager och skuffer dig hvis du tänkte att det skulle vara något annat. Det är det som är uppdraget. Följ mig så ska jag göra dig till en människofisker. Följ mig. Det var det hela vägen. Vad är det Jesus har sagt? Jag har ju liksom jag har någon historia på detta här. Jag kunde säkert fortalt en häva såna historier. Det du har säkert en häva dem du har. Men det handlar om hur du hör, alltså vad gör du med det du har fått? Vad gör du med det, inte sant? Det är dessa upplevelser och allt det här. Jag fortalte så vitt nere igår för någon som satt nere. Jag var ju alltså vi snackar ju om någon av oss att vi har varit på Brunstad, alltså det är Oslofjord Convention Center. Det var ju en sån väckelsesgrej där hvor det kom då en gäng med folk ifrån utlandet, men vi har ju bland annat oss Håkon Fagervik var där och det var helt enormt att höra han. Det var massa folk, det var helt enormt att vara där. Och för mig så var det en väldigt kaotisk helg. Jag var i förbönsteamet. Och skulle egentligen be för alla, men jag kom aldrig till, holdt jag på att säga, för att Guds ånd slog mig ner i eninga. Jag prövde att resa mig, ikke sant? Varje gång jag reste mig så föjk jag över henne så armar och ben, och det är ju alltså det hörs morsamt ut, men det är inte morsamt när du prövar att ska vara i tjänste. Ikke sant? Jag prövde någon gånger, ikke sant? Jag hade sån skilt, ikke sant? Och predikanten, ikke sant? Jag prövade liksom jag har ett skilt. Jag ska stå här, inte be för mig. Jag är förbeder, inte be för mig, och de brydde sig inte om det i det hela tatt. Och det var ju ett kaos för mig. Alltså jag upplevde det som ett sån jätte alltså det var härligt att vara där, men fryktligt slitsamt. För att jag konstant så var Gud på mig och bara dälja mig ner i eninga, och jag tänkte jag var vitsen med det här. Jag ska inte liksom jag vill ju tjäna, jag vill ju liksom jag har lust att det var ju så jag fick ju lagt labbarna på några folk och det var ju lite sånt, men när det så var det nog med det att jag liksom jag tänkte Gud. Men och detta här får ju inte dagvis. Och det och jag hade ju en sån sak där jag liksom vet du jag hade ju vet dessa bönne Jan, de är farliga. De är väldigt farliga. Ja, jag var väldigt sån, för jag hade en sån, eller tror jag, det var liksom helt i begynnelsen, eller det var torsdagen eller fredagen eller sånt, och så hade jag en sån i begynnelsen också. Ikke sant? Och då syns jag faktiskt att jag hade ett väldigt starkt möte med Jesus då, och jag tänkte, och så kommer det bara ramlar en sån bön ut av munnen på mig som inte borde ha detta ut i det hela tatt, egentligen. För jag säger alltså, du måste hålla dig fast, det är inte bra, det är inte pent att be sån också, men alltså, jag vet inte var du kommer ifrån. Men jag säger, Gud, ta livet av mig, säger jag. Ja, för jag tänkte att jag funkar ju kan lika väl, jag klarar ju inte vara sån kristen, jag klarar inte vara så, tänkte vet du, Gud, du får bara ta livet av mig med en gång. Alltså det var inte att jag hade lust att dö fysiskt alltså, men du skönner den, jag var ju inte självmordskandidat heller, men alltså du är ju ganska nära på när du säger det till Gud då. Och jag kände det som att det är en sån helig ögonblick, och jag ligger där på golvet och känner tårar, och han var, Gud, ta livet mitt, ta mig, ta livet mitt, ta allt och bara ta livet av mig fullständigt. Och jag tänker, ja, det var ju en så stark bön, men så var det något med det här att resa sig upp efterpå, då ska jag pröva liksom, okej, okay. Ja, det var, inte be en sån bön, hvis du liksom har, inte menar det. För att, kan du säga, jag...
Og det høres jo veldig hellig ut da. Så kommer da den her berømte dagen, jeg må ha vært lørdag, jeg husker ikke. Men I hvert fall, og altså, jeg taper jo maske og ære for åpne kamera, så det synger etter. Og jeg ligger og spreller og tenker, kjære Gud, faren min ser på, nei, ikke sant? Og så kommer jeg endelig, for jeg sæla meg opp, ikke sant? Og så kommer svigermor komme på møte da. Hun setter seg bort I et hjørne der. Og det liksom, og det jo, svigermor artig, hun utrolig flott dame. Men I hvert fall så, og så tenker jeg, jeg må ta meg sammen skikkelig. Og du vet, men så glemmer jeg meg bort, vet, for jeg jo så sulten på Jesus, så jeg glemmer jeg meg bort, vet, og det en sånn forbønskø. Og jeg hiver meg inn I forbønskø, for jeg hadde egentlig tenkt at jeg skulle be for noen, men jeg tenkte, jeg må ha litt selv først. Og så kaster jeg meg inn I den her, og der kommer jo disse her, vet du, og det fire, vet du, og jeg jo pipåpen I fjellsulten, ikke sant, og jeg flakser bakover som en annen ørn, og ja, ikke helt I den stilen da, men mer som en fjørball eller noe sånt, jeg flakser bakover, og I det jeg liksom kravler, så armer og bein alle veier, jeg kjempelykkelig, så tenker jeg, nei, guri, svigermor. Oi! Og jeg får kreka meg opp, og jeg får liksom krabba meg bortover av mer eller mindre, og tenker, kjære Gud, hva skjer, ikke sant? Jeg tenker, nå må jeg prøve å få disse beina opp, jeg må prøve å holde disse under meg, for jeg jo forbeder, jeg har jo skilt. Jeg så ivrig etter å tjene, ikke sant? Men jeg var jo helt... Og jeg klarer til slutt å stå, jeg kjenner liksom beina mine går helt om hverandre, og jeg tenker, ok, greit, nå går vi, helt på halvt hold, og det jo, ja, det jo egentlig pinlig. Men I hvert fall, så mye frem og tilbake, og ditten og datten, og det verste var jo liksom den siste da, med han Roland Baker, ikke sant, hvor jeg bare krøllet sammen og havnet under stolen og overalt med kamera opp. I ansiktet, ikke sant? Han bare sier, hva synes du om vekkelse? Så stapper han mikrofonen I munnen på meg, og jeg jo predikant, jeg bør jo si noe vettugt. Altså, hva synes du om vekkelse? Nei, han stapper mikrofonen, og jeg bare, hva? Ja. Så skulle jeg da kjøre derifra da, utrolig nok, så kjørte jeg bilen, vet du, det verste av alt. Men I hvert fall, og vi fant frem også, det er jo enda større mirakel. Men I hvert fall, og så tenker jeg, begynner jeg I bilen, så begynner jeg å klarne opp I huset, tenker jeg, å kjære Gud, nei, hva har jeg gjort? Her var det jo folk fra høyskolen, altså for ledelse og teologi. Her var jo folk av ledere og pastorer. Jeg kommer aldri til å få preke igjen. Jeg kommer aldri. Nå har de sett. At jeg har fått dette galskapsgreiene fra Amerika eller noe sånt. At nå har de sett at det, og noen kommer sikkert til å si både kundalini spirit og jeg vet ikke alt. Jeg kommer til å dø her og nå, ikke sant? Og gikk og la meg og lå der og tenkte, Gud, jeg kan bare gi opp. Jeg kommer aldri til å få breke igjen, det går ingenting. Og så sier han, skulle ikke du dø? Ja, så tenker jeg, ok, ja, du, ja, jo, men det var liksom ikke helt, ja, det var dette du ba om. Og jeg tenkte, jeg visste ikke at det var det jeg ba om, rett og slett. Men det handler noe om, altså kan du si, ja, altså, det høres jo morsomt ut når jeg forteller det, men det var ikke så morsomt der og da, altså. Det var ikke det, men jeg kjente det at jeg hadde ikke snøring på noe som helst. Folk bare pirka I meg, så var jeg vekk, ikke sant? Jeg var jo som når du slipper en ballong som du har blåst opp, ikke sant? Jeg var jo overalt, jeg hadde jo ikke styring. Og jeg tenkte, hva dette for noe, Gud? Hvorfor det sånn? Og det ble jo verre dagen etter, også. Det det verste. Det ble jo enda verre. Og det var liksom ikke grenser for måte på. Og tenkte, kjære Gud, skal det være sånn fremover? Jeg bør helst ikke være på møter. Jeg satt alvorlig og tenkte på det. Jeg gjorde det, altså. Jeg sa ikke noe til de andre. Jeg gjorde ikke det. Men jeg satt alvorlig og tenkte på det, vet du hva? Hvis jeg skal være sånn på møter, det går ikke. Og nå jeg ødelagt, for nå har jeg vært sånn siden torsdag, tenkte jeg. Og jeg det fortsatt, og da var det mandag. Og jeg tenkte, dette går ikke.
det, jeg kom med det, og jeg og tenkte, å kjære Gud, jeg skal ut til Toronto, jeg skal på Cash Fire Toronto, det kommer til å bare bli enda verre. Kanskje jeg burde avlyse, tenkte jeg, det går ikke. Altså, du tenker alt mulig her, fordi at du sånn der. Men så tenkte jeg, ok, Gud. Nå har jeg hatt så sterke møter med deg. Og jeg skjønner ikke hvorfor. Men det må da være for noe. Det må jo være en grunn til at jeg har liksom føler at jeg har dummet meg ut for åpne kameraer og overalt. Det må være en grunn til det her. At det greit, det morsomt, men det får å være grenser liksom. Alle andre synes det var hysterisk morsomt. La oss pirke bort det hender du. Ja. Men i hvert fall... Og jeg tenkte, jeg kommer jo aldri til å bli normal igjen, så fort jeg kommer innenfor den hellige ånd, så kommer jeg til å være helt ødelagt. Men da skulle jeg altså til Lakselv på onsdag. Dette var mandag, og jeg skulle til Lakselv på onsdag. Og jeg satt og grublet på disse tingene, og jeg tenkte, Gud, ser jeg at jeg vet du har puttet noe inn her. Du møter meg ikke på denne måten uten å ha puttet noe på innsida. Så nå ber jeg deg, Herre, om at det som du har puttet på innsida må få lov å komme ut når jeg reiser videre. Jeg kan ikke bare ha det her som et herlig minne, som en herlig helg, at det liksom, wow, jeg er full på Nellian hele helgen. Det liksom, ja, fint det, men og så? Så jeg ba min beste bønn som jeg kunne klare, som endelig var noe vettug i hvert fall, at vet du hva, Gud, ta det her og bruk det. Øst det ut når jeg drar videre. Øst det ut i de som jeg skal møte de neste. Og det skal jeg si ikke deg, ble en overraskelse for meg. Fordi at jeg dro jo oppover, sammen med Idda. Og det var jo en reise som var utrolig fint. Vi dro opp til Alta og så videre derfra til Lakselv etter hvert. Og jeg har jo aldri vært der, i Lakselv. Men jeg kjørte igjennom da. Men i hvert fall, og vi kommer dit, og da sier jo han, lederen, ikke sant? Han sier at, vet du hva, at jeg har aldri hørt av preke. Men vi har noen sånn kontakter i forbindelse med Uganda og så videre, sånn, så nå jeg jo her. Og så tenkte jeg, å kjære Gud, har du ikke anelse hvem du har dratt i hus? Se hva katta dro inn, liksom. Og så tenkte jeg, hjelpes. Ja, tenkte jeg det. Da preker jeg vel en gang, og så blir jeg ikke invitert igjen, men det får ikke hjelpe det. Vi må jo bare, for det har vi sagt, ta liv av meg, så ja. Og jeg kommer dit, og jeg på en måte kommer opp på prekestolen, og jeg kjenner hvordan Guds kraft bare overtar. Jeg kjenner det som jeg har en varm sånn kåpe over hele ryggkuren, hele veien. Og jeg kjenner hvordan Gud bare drar på, og jeg står rett. Jeg står ikke på halvtal. Og jeg kjenner hvordan Guds kraft bare blåser ut igjennom det jeg sier, og jeg vet nesten ikke hva jeg sier engang, men det var på en måte noe av det at han hadde berørt meg, der, så jeg hadde noe å gi. Ja. Sant? Og i det jeg kommer over i den forbønnsdelen da, og de visste jo ikke hvordan jeg tikket, det hadde jo ikke de peiling på. Ingen verdens ting. Og det var sånn, og det jeg kommer over i den biten der, sånn, så bare sier jeg, ok, greit, folkens, reis deg hvis du vil, for nå skal vi be sammen. Og de reiser seg opp, og i det jeg åpner munnen for å si mine første ord, så smeller den hellige ånd rett inn i førstemann på benken der, så hun blir kastet bakover i stolrekka. Og hun, altså med ett hyl, ikke masse hyling, det er ett hyl, og det er sånn noe bare farer ut av, og hun sa det etterpå, det var noe som bare for ut av meg, så dere det? Nei, jeg gjorde ikke det, men vi så jo at det var noe som skjedde. Så det gikk så stolrekkene, de føyk, og jeg tenkte, hoi, ja, men vi later som dette normalt. Dette ser vi hele tiden, det ikke noe grunn til uro, folkens, dette helt normalt. Og hun lå jo der, og bare, og Guds kraft var over oss så voldsomt, og det var så vakkert å se på, hvordan Gud bare berørte denne dama. Og så begynte jeg å be, og så etter hvert så begynte det å komme kunnskapsord, så jeg begynner å tale ut det ene etter det andre, og etter hvert så kommer folk og sier, ja, men ja, det er meg, det er meg, det er meg, og så begynner han å helbrede folk. Og jeg tenker,
Ja, ok. Ja, men da har det vært å ha dumma seg ut. Da har det vært, egentlig jeg dumma meg jo ikke ut egentlig, men jeg følte det sånn. Jeg opplevde det sånn. Og det noe med dette her, så kommer da, ikke sant, så kommer, skal vi si det var torsdag, og så kommer fredag, og da hadde de hørt ryktene, ikke sant, så da kommer det jo enda flere, men da var de litt forberedt da, lite bit, ikke sant, så da sto de jo bare klare, liksom bare liksom sånn, ho, kom igjen, ikke sant, bli ferdig med å preke snart, så jeg kan få et eller annet. Og du vet jo at du ba jo for folk, så de bare, de skvatt jo rundt forbi, ikke sant, og det kom jo da folk, så som en ene som kom, og det var så vakkert, en som, altså, en person, han var jo, for jeg talte ut et kunnskapsord om at hud som ble ny, altså hud som bare, jeg så hudvev som bare renset seg opp og ble frisk, sant, eksem, den type ting, og jeg visste jo ikke om noen hadde det der, jeg kjente jo ikke folka. Og så litt utpå så kommer han fram, og så sier han det at jo, jeg har det. Og så videre sånn. Så sier jeg at ja, det noen mulighet for å liksom, hvor mye det, som sånn. Så var det sånn, så var det på et sted som ikke går an for testa da. Men det var umulig å bli kvitt. I det hele tatt. De hadde, jeg tror, jeg snakket om man hadde hatt i et år, eller om det var noe sånt. Men det var helt umulig å ta med medisiner og admiret, og det var grusomt vondt. Og det var fryktelig plagsomt. Så jeg bare ber i Jesu navn, og tenker ikke noe mer over det. Kan si, jeg bare for at ikke jeg skal glemme den, når vi kom tilbake på søndag, så forteller han det helt borte. Det helt borte. Totalt. Helt ny hud. Totalt. Hvorfor? Jo, fordi at Gud, han lot, når jeg sa, ok, greit, du må bare la dette gå ut til resten, så jeg bare lot han bare bruke det som en kanal, fordi at når du har vært her, skjønner du, så er du en kanal, det jo dette jeg ute etter, ikke for å skryte av hva jeg holder på med, det jo fordi at dette jo alle, når han har møtt deg her, han har snakket til deg her, han har berørt deg her, så det for at du skal ta det med deg, og omsette det der hvor du er. Og så ikke det sånn at nå har du fått en startkule som da holder de neste 14 årene. Nei, du skal bli fylt av ånden, bli fylt av ånden, bli fylt av ånden, mer og mer og mer og mer. Og jeg sa det her i sted, jeg satt inne i stua, og så tenkte jeg, hva er det fælt og sulten og tørst jeg da? Tenkte jeg. Altså, da mente jeg ikke på mat. Og da mente jeg ikke på drikke. Men når du sånn, tømmer ut og tømmer ut og tømmer ut, du blir så sulten på mer av Gud. Du blir helt desperat. Altså jeg liksom, jeg nesten villig til på en måte, om det hadde vært mulig å bare krabbe opp etter liggende på en eller annen, bare for å, gi meg mer av Jesus, jeg må ha mer, jeg må ha mer. Og jeg tenker, ja, hun gæren, ok, jeg det. Vi dro videre, havnet opp i Hammerfest. Nydelig, det var møte der, og det var bare så enormt hvordan Gud bare kastet ut, altså gjennom at jeg bare åpnet munnen. Jeg visste jo egentlig ikke hva jeg skulle si når jeg prekte. Jeg hadde ikke peiling. Men han ga meg bare skriftsteder i forhold til illen, som bare bygde og bygde og bygde og bygde og bygde. Jeg har hørt på den preka etterpå og tenkte, nei, men du, verden, det var en bra preke. Hvor tar han det fra, liksom? Ja. Men det er jo ikke fordi at vi lar han fylle oss, og Jesus, du som fyller alt i alle, vi lar han fylle oss og bruke oss, ikke sant? Og lar han få lov til å bare komme med det han har, ikke holde noe tilbake. Vi lar han bare få lov til å slippe det ut. Han bor jo her inne. Ja, han vil ut. Og jeg fikk budskap der, den helgen, som bygde på budskap som jeg har fått andre helger, som bygde på budskap som jeg har fått helger før der igjen. Igjen så kommer han og bare gjentar og gjentar, gi akt på hvordan du hører, fordi at han har talt til deg og talt til deg og talt til deg. Og for meg så har han sagt en ting, og det veldig, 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 veldig enkelt. Han har sagt det, han sa det på kjøkkengulvet der inne. Rett foran fryseboksen, delvis under bordet, midt mellom purren og potetene. Hvor har ikke du vært henne, sier hun da. Ja da, der lå jeg.
Så spør jeg han, Jesus, hvorfor får jeg lov å gjøre det jeg gjør? Og så svarer han så utrolig enkelt. Han sier bare, fordi du sa ja. Ja. Mm. Og enda så hører jeg det ringer i øret. At det ikke noe mer. Det ikke fordi jeg så flink eller så morsom eller så noe som helst. Det ikke noe. Det fordi jeg har sagt ja. Ja, Jesus. Ja, ta liv av meg. Og jeg skjønner jo ikke hva jeg svarer. Og jeg sa jo tenn på et tidspunkt, så sa jeg, husker jeg, det lenge siden. Ikke si det heller hvis ikke du mener det. Jeg sa det at hvor enn du sender meg, hva enn du ber meg om å gjøre. Ja. Jeg har forretta i begravelse, kunne ikke det heller jeg. Det gikk bra. Jeg lata som jeg kunne det. Det liksom sånn, ikke sant, ungdommene, de sier en sånn greie, de sier fake it till you make it. Og mine døtre, de vet at mamma, hun lever etter den. Fake it till you make it. Eller lettere sagt, dette har jeg aldri gjort før, så det kan jeg helt sikkert. Pippi. Ja. Men jeg går på det, ikke sant? Hva var det han sa? Hva var det han sa? Hva det han har sagt inn i mitt liv? Hva det han har sagt over mitt liv? Jeg må spole tilbake innimellom, og det må du gjøre også. Det ikke fordi at jeg meg. Det fordi jeg står på klippen. Jeg står på han som løftet meg opp fra fordervelsens grav og satte mine føtter på et fjell. Jeg står på han og det han har sagt til meg. Og jeg står at selv om jeg ikke ser det, selv om jeg ikke forstår det, selv om jeg innimellom har lyst til å stikke av og gjemme meg, så likevel så vet jeg hva han har sagt inn i livet mitt. Og det noe med det. Skriv det opp. Ikke bare liksom, på hjertet. Åh, jeg bevarer det hjertet, liksom sånn som Maria. Nei, du kommer til å glemme det. Jeg beklager. Skriv det ned. Skriv det ned. Alt det han har sagt til deg. Alt det. Ta vare på. Gi akt på hvordan du hører. Hvordan hører du? Hører du aktivt, eller bare hører du? Ja, Jesus sa gå ut i hele verden. Ja, ok, da går vi. Det var jo ikke det. Du må jo høre hele. Og du må høre etter. Hva var det han sa? Jeg har sånne ord rundt omkring i huset hos meg. Noen av dere som har vært der ser at det stadig skrifta på veggen. Det når jeg bytter dem ut. Jeg har noen som ikke på veggen, men jeg har sånne ord som der for å minne meg på. Minne meg på. Og jeg tror det at det så utrolig viktig at det sånn som man sier over ballangen, over Elim, over området her, så det uttalt ifra Herrens ånd. Jesus har talt over dette sted. Og det igjen å minne seg på, hva har han sagt? Han sa, for da var jeg jo her, da fikk vi jo være med på den. Han sa, for jeg vet ikke om hvor lenge det siden, men han sa det at bønnebarna og de som har tidligere vært i menigheten, de skal han hente inn igjen. Hvem var det vi ønsket velkommen i dag? Sitter bak der. Han har sagt at han skal utgjøre sin ånd over dette stedet på en helt spesiell måte. Han har sagt at han skal sende mennesker til dette stedet som skal hjelpe dere. Hva har han sagt? Han har sagt hele veien at han skal bruke dette stedet som en kraftstasjon for å utruste mennesker. Det har kommet budskap på budskap på budskap, og jeg har skrivet ned en del av dem. Det har kommet så sterke budskap. Og igjen, så bare minner jeg dere på. Hva sa Jesus? Selv om dere ikke har det, selv om dere ikke ser det. Han sa det han sa. Og han står ved sitt ord.
Og det mennesker her som jeg vet har fått hilsener ifra Jesus. Og jeg synes kanskje du drøyer. Lurer på når, Herre? Når? Hvor lenge? Hvor lenge, Herre? Hvor? Men jeg ber deg spole tilbake og tenke, hva var det han egentlig sa? Ikke legg noe til. Ikke trekk noe fra. Hva har han sagt? Det blir som en sånn der, som du kan på en måte bare holde Jesus i handa i absolutt alle ting. Holde fast i det ordet. Og se at, vet du hva? Jeg forstår det ikke, Jesus, men jeg holder handa di. Jeg går, men jeg forstår ikke, jeg ser ikke, men jeg holder handa di. Handa er det ordet han har gitt deg. Handa er han selv. Han er ordet. Han er den som går med deg, som har sagt, jeg skal aldri slippe deg. Jeg skal aldri forlate deg. Ordet som du har fått av Herren skal aldri slippe deg, skal aldri forlate deg, det skal etterjage deg alle ditt livs dager. Ordet som Herren selv har talt over ditt liv, det ikke sånn, que sera, sera og sånn forskjellig. Det ikke sånn at det en formel som plutselig så skjer ting. Men når du begynner å bevege deg i takt med det ordet som han har lagt ned i deg, når du begynner å tro at når han sier du skal over til den andre siden, så skal du over til den andre siden. Ja, men jeg ser det ikke, Jesus. Du ligger jo der og sover. Hører du meg ikke? Ser du meg ikke? Har du blitt blind? Har du liksom skrudd av lyset? Hva som har skjedd her sånn? Har han sagt det, så står han ved det. Og han holder fast ved det, og du skal over, og du skal gjennom, og du skal sette føttene på den andre siden. Så som jeg vet det, Gud har talt utrolige ting over min mann. Og det ikke for at jeg skal på en måte blåse han opp, men jeg bare, Gud har talt enorme ting. Og det sånn jeg tenker, hvordan det mulig? Altså jeg tenker det. Altså, jeg skjønner jo at han jo krutt. Det jo ikke det. Det jo ikke det han der noe galt med. Det bare at jeg tenker at, ja, men kjære Gud. Det jo liksom, han i full jobb. Vi har hus, vi har hjem, vi har familie. Hvordan i all verden? Ja, men Gud, det jo umulig. Gud har talt så store ord over min mann, min ekte mann, og sikkert over dere også, så det ikke det, men jeg bare tar han som et eksempel, for han kan... Ja. Men Gud har lagt sånne ting inn der, og som jeg tenker, ja, men Gud, det der jo helt umulig. Ja, det skal vi sikkert bli en gang den gang da, når han blir pensjonist og sånne ting, og ja. Vet du hva? At jeg tror at selv om ikke jeg forstår et skvatt av det, så tror jeg at det drar han, hvis han fester blikket på hva Gud har sagt, så drar det han inn i Guds nærvær, inn til Guds ansikt, inn til der hvor dette her faktisk blir at han og Jesus står ansikt til ansikt og alt oppfylles. Og sånn det med deg også. Sånn det med deg. Har han sagt det, så står han ved sitt ord. Du skal over til den andre siden. Det et skifte. Dette året her har vært et skifte og et skifte. Og vi står i et skifte. Det en endring. Det noe som som det sider som blas som vendes. Det nye ting. Du skal ikke se deg bakover. Ikke den som du en gang var. Det et så kraftig skifte. Og det skiftet, det skiller på en sånn måte at Jesus han sier, skal også dere gå bort. For skillet nå med hvem som vil være med i den endetidsherren som han reiser opp for den tida som kommer nå. Og de som sier, nei, det ikke, passer ikke meg. Jeg mister ansiktet, det ikke noe mer. Skillet så kraftig at det kommer, det står noe om dette her med at han skal skille den ene fra den andre, gjør det ikke det? Jeg har kommet for å sette skille, sier han.
Og ordet, det som et tveegget sverd, som kløyver. Det kløyver. Det deler, det kløyver. Og det noe med det, at det skal du være med, skal du være med, så hold fast I det han sa deg. For det over på den andre siden. Der målet. Der det du har, det målet du har I forhold til det. Så du skal over, skjønner du. Du skal over. Du skal aldri under, du skal over. Gud, jeg har sagt det flere ganger, og jeg står ved det. Jeg har kjent det så lenge. Det noen år siden første gangen jeg sa deler av det i en sånn som jeg fikk. Men Gud reiser opp sin endetidsherre. Og jeg har hørt andre har begynt å si det etterpå, så det betyr vel at kanskje jeg har rett da. Gud reiser opp en herre. Og det, jeg sa det forrige gang vi var her også faktisk. Og jeg kjenner jeg blir minnet på det igjen. At denne herren de menneskene som villige til å dø, til å legge ned sitt liv for ham. Og si det at hvor enn du sender meg, hvor enn, så vil jeg gå. Hva enn. Og så som John nevnte på denne bønnen her, altså dere må bare få tak I den, så må dere tørre å be den. Henger den opp på kjøleskapet og be den over livet. Rett og slett. Det noe med det at vi må tørre å be store bønner, fordi vi på full fart inn I endetid. Vi på full fart, og det ingen vei tilbake. Det ikke noe, det ingen rundkjøringer her, det ikke noe snu om, det ingenting. Det vi på full fart rett inn I endetid. Og når og hvor og hvordan, det skal ikke jeg spekulere på, men Jesus kommer snart. Jesus kommer meget snart. Og det betyr at han nå, gjennom dette året, har han skapt et skille. Gjennom dette året så har han gjort det sånn at nå begynner han å skille ut de menneskene som villige til å ta ham på alvor. Han sa, tro meg, tro meg, tro meg, tro meg. Tror du meg på mitt ord? Så stå på mitt ord, uansett hva du har sett og ikke sett. Stå på ordet, tal det ut, hold fast, ikke bli redd, selv om du ikke ser noen ting. Ikke bli redd om det stormer, ikke bli redd om alle kaster ting på deg. Ikke vær redd, men stå og bli stående og hold fast. Jeg vet Gud har talt over mennesker her. Jeg vet det. Noen har fortalt det. Andre, de har på en måte bare, du bare kjenner det. At du vet at Gud har lagt noen ned I den enkelte. Ikke vær så opptatt med å tjene at du ikke hører etter. Jesus skal være mye flinkere nå. Nå skal jeg gå ut, og nå har jeg blitt utrustet denne her. Jeg skal gå ut, og jeg skal ha gatekirke, og jeg skal gjøre alt for deg, Jesus. Det var ikke det han sa. Han sa, følg meg. Og han sier, budskapet mitt jo veldig, veldig enkelt innpakket. Budskapet jo bare veldig, veldig, veldig der. At det han har sagt deg, det han sier dere, gjør det. Ikke alt mulig annet. Det han sier dere, gjør det. Rett og slett. Og selv om det kan være utradisjonelt, Selv om det kan være merkelig, så har vi noen forbilder I han som smurte leire I øya på folk. I han som bare beveget seg der hvor det ikke var lov. Vi har han som brøt alle regler egentlig. For han har sine egne regler. Så min oppmuntring til deg, det det å gå tilbake. Gå tilbake til der du opplevde at han talte inn I livet ditt. Ta det opp og ta det alvorlig.
Og ikke tenk sånn, har Gud virkelig sagt? Ja, han har det. Han har det. Og jeg har mye av disse profetiene som har kommet her, både til enkeltmennesker, og de som har kommet, det har vi faktisk på opptak, helt privat, som ikke noen på en måte kan ha tilgang til. Men jeg har tilgang på ord som er talt over ditt liv. Men du har den beste tilgangen. Be han om å minne deg på hele veien. Hva han har sagt. Hvilke planer han har. Hvordan han har tenkt. Ikke være så opptatt av hva du skal gjøre neste uke. Men være opptatt av det han har gjort i livet ditt. Skal mangfoldiggjøres i deg. Og gjennom deg. Til forløsning. Til andre mennesker. Du har ikke fått det for at du skal beholde det. Du har fått det for å gi det. Sant? Jeg vet at det sitter mennesker her som har kalt til å tale, til å preke. Har Gud virkelig sagt? Jep. Og jeg vil ha deg på banen. Dette teamet her er egentlig ikke bare for at jeg skal stå her og preke og alt mulig sånn. Dette teamet her handler om at vi utruster. Vi ønsker å utruste, og ønsker å stå og backe mennesker med tjenester av forskjellige slag. Vi ønsker å inkludere musikere, ønsker å inkludere mennesker som har talegaver, mennesker som er utrustet på mange forskjellige vis, og rett og slett bare stå sammen med deg, bare backe deg. Opplever du at Gud bruker deg til å be for syke, så ønsker vi bare å være med og bare velsigne det, og stå og bare forsterke det. Og er det noe vi har som vi kan gi til dere, av noe som er slag, så er det sånn, vær så god. Vær så god. Og det jeg har lyst til sånn på slutten her, er jo egentlig det at jeg har lyst til at du skal være gal nok til å si ja. Gal nok til bare å si ja, jeg forstår det ikke, jeg er vettaskremt, jeg tør ikke, men jeg sier ja. Ja. Hva enn han sier deg, gjør det. Gjør det. I akt på hvordan dere hører. Det hjelper ikke om du har møte etter møte etter møte, vet du. Hvis ikke det gjør noe med det. Takk, Jesus. Jeg har et menneske i dette rommet her som jeg vet over en periode av livet som faktisk valgte. Og det er ikke egen reklame, bare sånn. Men som faktisk valgte å høre på opptak av mine taler over en vond periode i livet. Som opplevde at hvis du la seg og hørte på de opptakene, så var det noe med salvelsen og stemmen og budskapet som gjorde at ting ble forandret i livet. Finn noe å høre på som du bare fyller deg med. Hør, la deg fylle med hans ord. La deg fylle med god, ren forkynnelse. La deg fylle med lovsang. La deg fylle med det som bygger deg opp og forbereder deg for den tida som ligger foran. Det er en helbredelse i det. Det er en kraft i det. Og jeg forventer å se frukt av det Gud har gjort her. Det forventer jeg. Han har sagt at det skal over til den andre siden. Og hva som er der, det får du ikke vite før du kommer dit. Og når du kommer dit, så får du nye instrukser. Sant? Ikke speil ut hele landet. Kom da opp på den andre siden. I Jesu navn.
Det er så alvorlig, hele gjengen. Det er et gledesbudskap, folkens. Ikke sant? Ja. Det er et gledesbudskap, ikke sant? Det. Jeg går på et ord jeg fikk av Ludvig Carlsen for 18 år siden. Og det var ikke noe voldsomt profetord engang. Han kom bare og stilte seg rett foran nesa på meg i en forbe. Jeg sto i forbønnskø helt nyfrelst. Han kom og så stoppet han rett foran meg. Og der sto jeg. Og han var ikke frelst enda eller noe som helst. Jeg var helt, følte meg helt alene. Og så bare sier han noen ord som har bært meg gjennom til i dag. Han sier bare ganske enkelt. Han skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Det var alt han sa. Han skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Og de orda, de klinger i hodet på meg. For jeg føler at det var ord som kommer fra himmelen. Som bare bærer og bærer og bærer. Ja da. Han skal bruke deg, skjønner du. Og det var ikke bare det, men det var så kjærlig fordi at han sa han skal bruke deg, jenta mi. Sånn taler Gud. Jeg skal bruke deg, skjønner du, gutten min. Jeg skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Du har ikke blitt for gammel. Du har ikke blitt for syk. Du har ikke gått deg bort. Jeg skal bruke deg, skjønner du. Jeg skal bruke deg. Og for meg har det vært et sånt ord. Hva var det han sa? Hva var det han sa? Ja, men jeg får det ikke til, Jesus. Han skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Ja, men nå roter jeg det til igjen. Jeg skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Ja, men Gud, jeg ser ikke tegn under og mirakler sånn som jeg ønsket deg. Jeg skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Jeg holder meg fast. Jeg holder meg fast i det som jeg opplever den hellige han talte. Han har sagt masse etter det, men det var det han sa først. Det var det jeg opplevde aller først. At Gud talte rett inn i hjertet mitt. Jeg skal bruke deg, skjønner du, jenta mi. Og takk og lov, han gjør det. Men jeg vil han skal bruke meg og oss enda mer. Enda mer. Så jeg vil at du nå denne siste kvelden skal gi en respons. Ikke vær slapp. Jeg vil du skal gi en respons til Jesus. Si ja. Det handler ikke om ville forbønnsgreier. Det handler om overgivelse. Vi hadde en runde med deg i går. Men jeg vil at du personlig skal grave opp igjen. Hva var det han sa til deg opprinnelig? Hva var det han sa? Og så skal du gripe tak i det. Astrid vet hva han sa. Jeg vet hva han sa. Amen. Amen. Ta det opp. Og bruk det. Skriv det på hjertets tavle. Igjen og igjen. Tal det ut over livet ditt. Tal det ut og hold det opp høyt. For Gud, han taler. Og han svikter aldri. Skal vi reise oss? Ja, jeg står jo, så... Så utfordrer jeg til å be store bønner. Det kan kjennes ut som det er voldsomt, men allikevel gjør det. Fordi Gud lengter etter at du skal ta ham på alvor og be ham om det han virkelig kan gi deg. Ikke be om smuler. Ikke be om små vanndrypp i huet. Hode heter det kanskje her oppe da. Ja, ja eller så her oppe huet er jo lue. Ja. Ikke be om små drypp. Ikke be om bare sånn. Be om hele bøtta. Be om absolutt alt. Bare si bare, gi ditt ja på en helt ny måte. Igjen og igjen. Og si greit, jeg drar opp igjen det du har sagt til meg. Og så holder jeg fast på det, selv om jeg ikke ser det.
så drar vi dig från det usynliga och in I det synliga. Så talar vi till det och drar det in. Och så hör jag igen Jesus säga: Se på mig. Se mig I ögonen. Och husk vad jag har sagt. Jag står med mitt ord. Tack Jesus. Herre, jag bara tackar dig för att du vet att vi är glömska. Du vet att vi stadigt är så upptagna med att tjäna dig att vi kanske inte får med oss helt detaljerna I det du säger. Du vet Jesus hur vi håller på och prövar för vi älskar dig och vi önskar så innerligt att göra det som är riktigt att vi glömmer att få med oss dessa komman och utropstegna och dessa extra bokstäverna som kommer in emellan här men Jesus nu ber jag om att du ska minne var enkelt på igen vad har du sagt igen och så ber jag om att du ska hålla det högt upp högt upp högt upp så tackar jag dig Herre för att du kommer med det spörsmålet är du villig Är du villig till att säga? Är du villig till att gå så långt att du mister dig själv men vinner livet? Är du villig till att gå så långt ut att du inte har fotfäste? Så långt ut att det eneste du kan hålla fast I är handen till Jesus. Ordet han sa. Är du villig till att gå helt ut dit? Hvis du sier ditt ja, så får du hans ja. Fordi han det kun ja og amen. Alle hans løfter. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Grip tak nå. Bare grip tak. Grip tak og bare si, jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg slipper deg ikke før du velsigner meg. Jeg rikker meg ikke en millimeter før du velsigner meg. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk, Jesus. Hvis du føler for å komme frem, så bare kom frem. Vi skal be for folk her, og det helt... Vi bare lar den hellige ånd flyte. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Takk, Herre. Takk, Jesus. Takk, Herre Jesus. Takk, Jesus. Du trenger ikke å kjenne at hjertet banker. Bare gi et gjensvar. Gi et gjensvar. Takk, Jesus. Takk, Herre.